20. september fyller Jahn Teigen 70 år, og nå skal han hylles fra scenen. Ja, med en musical som har fått navnet Optimist og er basert på Teigens sanger. Vi har vært med på sang- og kostymeprøver i dag, en uke før premieren. Legendariske toner, fjær og fargerik fest. Jahn Teigens klassikere har fått musikal innpakning. Idehaver og manusforfatter Øystein Wiik syns Teigens musikalske univers er noe av det vakreste som finnes. Det er jo en skattkiste av sanger, og det merkelige er at de er ganske teatrale, så de passer inn i en musikalsammenheng. Slagerkonge Teigen, som fyller 70 år i september, har aldri vært redd for å glittre, og skuespillerne i musikalen syns også det er stas å få gulldrakt på. Selveste gulldressen da, som jeg har fått lov til å ha på meg. Ganske glamorøs. Musikalen har en fiktiv historie om en komponist som har fått akutt skrivesperre, og det er litt kaos i kulissene en uke før Optimist-premieren også. Litt hes. Det er litt kontrollert kaos, kan man kalle det. Kostymeprøve hadde vi første gang, eller kostymegjennomgang, og det er alltid litt kaos. Ingen vet hvor vi skal skifte, og når vi skal skifte, og hva vi skal ha på oss når. Så. Men manusforfatteren tror at alt går bra til sist. Er du optimist? Jeg er så definitivt optimist. Vi har noen skritt å gå ennå, men jeg håper at dette skal bli en eksplosjon, et fyrverkeri av en musikal. Forestillingen byr i alle fall på et storslagent adjø.